De nominerte i den gyllene idé er Strømmen Storsenter. Da Strømmen Storsenter feiret 30 år, skulle en av aktivitetene være rettet mot ungdom. Spørsmålet var hvordan nå denne målgruppen og få de til senteret. Valget falt på Snapchat, som i lomma på hver fjerde nordmann. Gjennom Facebook og Instagram, samt klistremerker i butikkene, rekrutterte vi flere følgere som fikk snap om møtetidspunkt på senteret, noe som skapte forventninger. Følgerne fikk snap med ledetråder i form av gåter som måtte løses. Førstemann som løste kodeordet og kom til butikken vant premie. Konkurransen gikk raskt. Deltakerne løp rundt på senteret og fant de riktige butikkene. Strømmen Storsenter var først i regionen med denne type markedsføring, som ble opplevd som svært positiv, enkel og ikke minst hadde et lavt budsjett. Aker Brygge. Aker Brygge er ikke lenger et kjøpesenter, men på vei til å bli en levende bydel. Vi fikk i oppgave å lage en kampanje for Diagonalen, en inndørs handlegate. Problemet var bare at Diagonalen hørtes ut som det kjøpesenteret Aker Brygge ikke ønsket å være. Derfor åpnet vi aldri Diagonalen. I 1913, for over 100 år siden, bestemte gatenavnskomiteen i Oslo at vi aldri skal oppkalle gater etter en levende person. Så vi etablerte heller en ny gatenavnskomité for å åpne en helt spesiell Oslogate. Hittil har alle gater i Oslo blitt oppkalt etter døde personer. Disse menneskene har da gjort seg fortjent til å få oppkalt en gate etter seg. Nå ønsker vi å finne et helt vanlig menneske som allikevel gjør seg fortjent til å få en gate oppkalt etter seg. Dette er jo første gang i historien at et brukernavn på Facebook kan være med å generere et helt nytt gatenavn her i Oslo. Ved hjelp av utendørs annonser og bannere inviterte vi publikum inn. På hvaskalgatahete.no kunne du generere gatenavn av ditt eget Facebook-navn eller en av dine Facebook-venner. Og hver deltakelse resulterte i en invitasjon til åpningen av det som kanskje kunne bli din egen gate. Den økende listen av komikere, fotballfruer og andre deltakere ble gatenavnskomiteens utgangspunkt for den endelige utvelgelsen. Historien om den nye gata spredde seg ikke bare på sosiale medier. Både lokal og nasjonal presse plukket opp kampanjen. Og denne høsten så kan hvem som helst få en gate i Oslo oppkalt etter seg. Ingen snakket om kjøpesenteret som kunne bli hetende Diagonalen. Kjennskap til den nye gata, salgstallene og kommunikasjonseffekten gikk over all forventning. Vinneren er en hyggelig ung kvinne på 34 år. 23. oktober 2014 åpnet Fabian Stang Jenny Hemstads gate. Det er per dags dato den eneste gata i Oslo oppkalt etter en helt vanlig og levende person. CC Gjøvik. Hvert år kommer nærmere 2000 unge lovende til Gjøvik for å studere og bruke penger de ikke har. Kjøpesenteret CC Gjøvik vil gjerne engasjere disse. Vi lanserte historien om at fire av senterets utstillingsdukker hadde fått permisjon, og at senteret søkte deres etterfølgere. Gjennom digitale kanaler utlyste vi fire korttidsvikariater som utstillingsdukke. Studenter som sto en time på utstilling ville få klærne de stilte ut. Den som sto lengst ville i tillegg få et gavekort på 5000 kroner. For å søke jobben lastet man opp en selfie eller postet den på Instagram med hashtaggen til det antrekket man ønsket seg. På kampanjesiden kunne man deretter se seg selv og andre som utstillingsdukke og dele bilder på Facebook. På Facebook verserte også historiene om de fire utstillingsdukkene som hadde søkt permisjon. Stillingene ble også annonsert på finn.no. I løpet av kampanjeperioden mottok vi over 200 søknader. Salget av utstillingsplaggene økte betydelig, og engasjementet på Facebook var stort. Finn-annonsen hadde over 4300 visninger og ble delt over 450 ganger.